Jævla pakkis. Jævla pakkis. Din jævla pakkis! Hæ? Hæ? Gå hjem! Boxn! Nå har vi kjærester. Boxn hjalp oss. Den fantastisk. Jeg var veldig langt nede, men så hjalp Boxn meg. Jeg lover deg, den helt utrolig. Prøv den. Faen, du glupa? Hæ? Nå har vi kjærester. Boxn hjalp oss. Du glupa? Den fantastisk. Faen, du skal fikse i Boxn? Jævla fedmetrynet ditt, eller jævla troll? Du skulle gjort en jævla fiksing på ansiktet ditt, det stegge trynet jeg må stirre på. Jævla pakkis, faen. Nå har vi kjærester. Og du? Boxn hjalp oss. Du har kjeft! Den fantastisk. Jeg var stegge lenge. Du har sikkert kreft, for faen. Kom igjen da! Skal jeg gå inn her, eller? Hæ? Prøv den. Boxn! Faen, er det troll som har kommet ut av esken, eller? Felix Eskelsen. Det meg, da. Ja. Det meg. Varsågod. Faen tror du det da? Stäng døra. Du forstår, om du ikke vil ta medisiner, da måste du til Boxn, forstår jeg.